Hei, hei, nå skal vi hoppe i snøen. Lykke til, jenter. Kom igjen! Nå er det min tur, jeg skal hoppe. Jeg hopper ikke. Jeg skal hoppe. Det var ingenting. Det var kjedelig. Det var kjedelig. Hva er det du skal? Ok, stopp. Kom her da. Au! Kom her! Det ringer. Er vi ferdig? Hva skal jeg treffe det til deg ute? Erlig, la oss ta litt bilder også. Ja, men jeg skal ikke bære det. Hva er det her? Erlig, vi tar litt bilder også først. Jeg vil bare vente. Jeg må gjøre bikini. Det er fint at det er kaldt. Det er ikke det. Det er så kaldt. Det er litt bilde før vi går. Kan noen ta bilder? Ta bilder før det går ut. Ja, ikke la den være på hvis du ikke... Du filmer, du? Nei. Kan du ta bilder av meg og Liliana?